Som är tjejer med. Vi må finna på stortligt. Men vi tar runt nattan allt. Är det så frat att åkra till kontoret finna på också att göra? Nej, finner to på anden fänka omspröt lilla moj. Åkers må vi finna på. Ja, som med där är du så tjejlig. Men du är bättre i så man löter kompostboj. Är det kom vi en brevstickare? Till utan iva till mun, tar man vara från sista munne. Nej, till Mumi pappa! Nu så? Följer man det från? Hon är det Jenny. Ha? Så är det naturligt att färda! Hur man da Jenny vera? En gammel flamma till pappa den är självante. Och två. Ja, men får inte det. Jag visste inte jag pappa då ni vill skärmör och tavlonker. Att frutjara bra till lätta slänon. Jag får kussar och hitchat han för att läsa det. Åh nej, det blir inte till! Rätt som säger. Och du? Du att jag fär in i köken och hoknarre. Kvit här lilla moj. Mumi pappa finner brev från sin ungdomskärlighet. Mummi pappa, du säger ju inte att du finner frutköra bra. Ja, men vi är inte borta, vinnemoj. Att de har väl hänt för Månkon och Aron så, Janne. Det är inte bra att slukons lä. För att är det så för brev? Det är näckvärde inte här. Det är från Jenny Fastur. Vad är faster? Från gamla faster min Jenny. Men vad sikna var du lojker gåve? Hon skriver om att Larsa kommer vid jocken i morgon. Men det är läge. Vi nå Eva dessa fyragarna gåva varslo. Men orskar inte för Jenny Fastur. Kvui inte? För det första så är hon så omätaliga roj. Rojk, allvara! Ja, och så rävla ringa fast vid, hon så råa rojk. Men hokta det kom, om nu har fått av gav vid lagen ja. Men kvui hever hon brottlig avgjørst att komma här vid till åkken. Hon skriver hon kommer att håsa vi med om pengarna tjassar. Hon hever i valet tjana skyttfolken med. Men kanske inte säga att du kör skil för pengon? Så är det bäst hela säger vi Jenny Faster. Hon säger alltid öron kvart hej skulle och så är det inte annat göra än att akta beina vägen. Men kvar ska jag veta om pengar? Du kan inte vita så näck om pengar, pappa. Du vet vad hon kan göra näck sig. Och jag vill helt inte skil för du. Jenny Faster var sin äckliga misstryckven. Och hon var vana att säga att pengar ösne var avbygd. Tog över här i antjaftemöte. Hokta det om hon nu attlar att göra till öjna arvig. Något annat spännande, mon pappa. Ho! Snarskjell! Hesa för mundan nästan etnast. Och snarskjell! Vakna snarskjell! Är fast Mumi pappa så rojk. Nå tar jag var av värst. Ja, och det säger att hon inte var ett kvätt och ska göra vid alla pengarna. Ja? Du kunde kanske spursta om hon ville ge till henne aktioner så du kunde börja nudgen och just flåskipet. Helt du kanske att hon är vilja till? Ta ivis inte hon är inte ivast en löto. Tja, jag kunde alltid spurst. Vad fejlar det med? Eller bäjnäka? Jag kommer långa loj! Kvar ska du? Och jag kransar inte mig. Jag klarar mig inte långt med sjönägen och tjammar. Jag var sjönägande stäcka. I nästa får man en rattligt mikroskop. Och det kostar. Ja, och pengar och jonkar. Faster mor pappa kommer vid till morgon och hon har ju så några pengar att hon inte klarar att tälja där.
det sant? Jeg får kanskje lokka med djevdare som tar penkon, og så kjøper vi det størst vaksarhus, her vi dyrka kjøtla med orkideer, og flotta roser, og så jeg selger efter alle blommar og gjør at over rujtjer. Hallo, og tyen her ivre? Menar din vi med? Ja, hvem skulle de annars møtte vi? Tyen vet ikke å se mer leina til Mumi Føroyskt. Jo, det vet jeg. Kom så, og vis meg veien. Det her ivre, en høbla hus til en suttja til beina veien. Så lukt, så kunne tyen bære mer taskene. Oppdagen i løtene. Tyen skulle nok få vel av drikke pengene til 4. Tusen takk, men bare nå fiske. Og kvært, lette tyen ikke penger? Du må være igjen i faste mumma, pappa. Det rått? Jo, så Jeg kom nå ut der veien til mumjotene. Og hette taskan, sa der. Henta var tungt, det må jeg si. Ja, godt penger det ikke det letteste i verden. Så færer vi skattbrettene mer. Olvare, jeg orsker ikke hitta gamle Jenny faster atter. Jeg får om han har krekva med i hettelen med en her og feras tja åkken. Hälta gott, vinneren. Och efter går det stå igen, faster. Kan vi ha... Jag vill ha... Rundt hus. Det sånn tapelige brødsånd og så lukt. Välkommen i Mumidalen. Velkommen, Jenny Pastor. Hette Mumi, sovrockare. Ja, men snodde. Nei, jeg sli han da døtteren. Lutla Mui ikke dødsrockare. Hon bor bare her. Og jeg at meg ikke være større. Lutla Mui nästan blivit en parts av familjen. Og hver som en tapelige brødsånder? I halte han ikke her just nu. Han ikke heima? Nei, tyvärr. Når kommer han? Det var det ikke. Hun vant en uppblåst til båtene, Josser. Han vil også være langt bort. Men jeg skriver jo greit og tydelig at jeg ville ta seg ved ham. Men kanskje jeg får hjelp der, faster? At det var fraligt hosgått. Hva sier du, Jenny, faster? Mummi, var du hører ikke penger? Nå, men så må det være trygg på at han lærer seg. Han da dåne og tålende pappa hans er alltid ikke i arvelesen. Jenny, faster, er det natt av oss til parts av Mummi-familiene? Nå så? Snodde er en av mine beste vinner. Men nei, var en av familiene. Hei, Mumi, og hatta må være Jenny, faster. Jeg tok badja min snorskel vi. Han vil så fein halse på dion. Du skal... Velkommen, Jenny faster. Jeg bare snorskadittene som om så må si, tatt knytta mumitrøtlen. En av for vi snorskar og mumitrøt kanskje sammen, så rønt og veier vi en stor familie. Ja, og hvordan så ikke familie kommer med oss? Jeg oppfinnare, og ikke er gjerne så vel i hånd ved lovskipene kommer, så nå leid jeg etter en sponsor. Det er vi en overmøles til en, og vi nekter penger. Velkommen, Jenny faster, Er i himmel og er i plantefrøinger og rattelig kjent ut, og jeg skal si det sjølver. Men jeg kom for å øyre Jenny faster, men hun har stola på isen, da lik han ikke når vi sitter av penger. Skal jeg nå stola gratstink? Det var jeg som kom i hosgåtten. Vi kunne også kunne bytte vakterhus og dyrka kjøse med orkideer og røter, så det fikk en rippa penger først, du. Oi, skal jeg si at jeg er om ikke penger? Jeg tror jeg snodde hele lange grøyt med malen noen. Hver? Jeg var just til grønne fra, tog. Så hverjon? Men hokse tiden, Jenny faster, da jeg en av vi kjenter, så blir det jo eisende Ja, så er godt. Jeg vil større og gjorde til nekant til vi kjenter. Var det to jeg snott jo var ved med vår Mumi? Nei, jeg snorskil, badje snorskadittene. Jeg vinner
Mumi. Snotte, du har jo fortalt om mikroskopet! Men jeg jo i familjene. Det var det jeg skulle si henne. Jenny fast. Nå holder det mann! Gjør så vel. Jeg håper Jenny fast for at trivast her i Mumi-huset nå. Kom inn! Nu är taskåken på plats igen, fastir. Takk for det. Hon är... Nå, du har vært øyre. Nej, alls inte. Jo. Kvært mener du så ja, eller nei? Jag vet kvar Mumi-pappa i nøttene. Han jo fyrast. Nej. Han i närheten. Kvært sier du? Kværs han? Mumi-pappa säger att han vet inte måste se det för några. Kvært? Kunde sagt av korsne, men... Kværs Mumi pappa? Av och för vant till jag säger då. Og hva kostet han vanten? Ja, det var inte rättliga. Han är ner. Nu så. Nå, men rett du med bare lappet så pass du lønene. Tack. Nå, rätt av. Ja, til jeg vil se Mumi pappa vid munnen ekne øyen. Her ønsken. Hver det som jasseren? Ikke latja og sånn. Røyne du var loppa med? Det kunne aldri falle meg inn. Du har sannelig ikke nekra løn oppe barna. Boja, senter. Om vi nøyta vel og vilja, så finner vi noe sånn, Iva. Mummi, pappa, hver du? Mumi mamma, Ja, hva nu? si mer i stunden hver sin tapelig braursåneren Men jeg sier jo at... Si som Oj, jetta närre. Nå, si da nu. Han är i hettlen under vid stromterna. Nå, her har vi just vært i pannan ikke. Ha? Ja, men kvar bor ju fer man han sover affärer. Ja, og hvor at du bor jo verk sekk var han se fyrir mer. I halt han er benchen för där igen fasters. Reist med? Fastorsøyna? Hvor? Mummi pappa reist pengar. Mener du at Mumi pappa reist med til å i penger? Han må være pura ører i høtten nå. Jeg fælt altså ikke så familiene. Jeg halte i grunden at jeg ør alt sammen. Jeg vet vel hva Mumi pappa hjelper til. Nå, så tror jeg nu at jeg kratter penger til den hatt uten el. Lykke litt ut at godt litt at her. Hva det du sier, baden? Varst du ikke at alt blir til om du bare eier penger? Nå så? Jeg så ikke til at noe jobb var jeg som pengte noen tatt og leide etter Mumi pappa. Hå? Her kan så glemme alt om pengene til der. Alt skal jeg si at her, Jetta. Penger jo ikke så at glemme til, kan jeg si at her. Tar skal en ansa vel etter. Og nå viser du meg straks hva sin tapelige brødsonen hatt at dauna, vet du ikke. Sømmeligt. Hva mener du vet? Hei, jeg funnet en kjærk som var noe lytel, så jeg eisen vil jeg sømmelig, nå? Ja, jeg vil eisen for å være sømmelig. Ja, det får jeg mitt la trykk, va? Hikk her?
må jeg konkurrere over vi Jenny, pastor. Hva først da? Jeg lytter altså ikke å lytte mot. Hæ? Mumi? Snott är nog bara hona där. Ja, man bara allt och vajker till det räver om pengar. Skak och mat. Ja, det hatar gånger inte. Inte det? Vad säger du nu? Hei, tid. Vad vill du? Her er gjester. Gäster? Ja, Mumi pappa. Kvart nu. Hej här. så her skikker du det. Nej, nej, Her, ja! gikk du skal Jenny, ta pastor! Inte! Det Nej! Jenny, pastor! Lörste nu. Mumi pappa var ved heim og stakk inn av gulvet, og vi tok et halv. Ja, nettopp. Bær det kom med din, hun vet som er. Orsaka, pastor. Si meg så hvor du reist med. Nej, jeg reiste ikke på en løs til, men det er nå heller disse pengene jeg reiste av lytsinter. Nei, vi har så skapt. Munnen pengen feiler ikke. Tu, ditt vet du ikke, ettersom du har øyneste skiltfolk jeg har lyt i og til. Jo, sjålvan, pastor. Ta evig gåmål og ussali, ta håp i at tu teker til av alle pengen du kommer. Nei, gå, pastor. Jeg har et negg bedre husgått. Kvullet du ikke bare omkran som vil at damer penger på der? Hæ? Det var der bostor? Er hun sjuk? Legg ikke jo jeg grata, pastor. Du legger ikke i pengene som er. Nu vet jeg hva vi gjør. Vi setter alle pengene tjater og i banken. Nei, pengene som er det alltid trives du i banken. Men du vet ikke så hundaligt det er i banken, no? Hundaligt? Her har de bare blomster og alle møvlige flotte spærebøsser i altkins liten og skapet. Alvara? Vi tar hva vi gjør. Nu fer vi heim og gjør rimmar velkommen voisle for igjen i pastor. Varslo. Du. Hette bästa kakeoppskriften till om och gör så väl. Lät jag en skala för einaste miljonen och i familjene. Lunge liv i åkara igen i pastor. Skål! Skål! Simon, vad feilar? Vi talar ju varslo för det här. Ja, og jeg må si til at jeg og pengene som jeg har aldri kjent hun så vel som her. Ja, det er så rørende. Ikke at det nu. Ja, men gå Jenny fast, ikke gråta. Du. Mumi, pappa? Ja, kvært fast det går. Jeg setter nok av pengene som er inn i bakken, men restene måste du teka der av. Hvor ikke? Ja, men vi kunde ju kanske haft den nere i chattlern. Ja, vi kunde lagt några flotta gokker runt om där och så kunde jag ungefär ner hukt detta om alla från vikerna. Jeg tar det ikke så la seg i atla. Ja, Men det verur helst ikke ærvise, og det lever bare hodet til vi er som gokken. Og om tid lover mer at tid hitja nye til der ene for vikene så, men tar her i var nesten sakna meg sjálvande. ja men fastor. Så er det avkjørst. Jeg lette tasken da være her, så tid og gullpengene kunne velge til å vi hver annan. Jeg til gjøre vittar som tid vilja, ja, og vi tykker at dere gav hosgått om hvert det kunne brukes til. Og fitta det,
ikke på noe bedre blommer. Så för den stränga Jenny fastra stegator. Hos nåtte. Man hann inte ha funnit på att Anna brukar gått pengarna till.